Jobber du innenfor barnevernet? Kanskje jobber du i barnevernsinstitusjoner? Eller du generelt interessert i fagfeltet barnevern? Da tror jeg dette vil være relevant for deg. Jeg vil nå dele noen helt nye forskningsfunn fra doktorgraden min, hvor vi har sett på opplevd sosial støtte og psykisk helse hos ungdom i barnevernsinstitusjon. Helt til slutt i videoen så vil jeg også komme med noen helt konkrete anbefalinger til praksisfeltet basert på de funnene vi har gjort. Ungdomstida, den kjennetegnet av at det en periode med enorm utvikling, både kognitivt, psykisk og sosialt. Og ungdom som bor i barnevernsinstitusjon er ofte ekstra utsatt for en negativ utvikling på de her områdene. De har ofte vokst opp med store psykosociale belastninger, som for eksempel omsorgssvikt, vold eller overgrep. Og mange har også flere flyttinger bak seg, med gjentatte relasjonsbrudd. Tidligere forskning har også vist oss at ungdom som bor i barnevernsinstitusjon opplever mindre sosial støtte enn ungdom generelt. Og det å oppleve sosial støtte, det handler jo om at vi har noen som ser oss, som bryr seg om oss, som anerkjenner oss og godtar oss for den vi er, og også som vi kan søke råd og veiledning og bistand til hvis vi trenger det. Sosial støtte er viktig, både for at vi skal ha en god utvikling, men også for å mestre stress og hverdagslige utfordringer, og for generelt velvære. Vi vet også fra tidligere forskning at ungdom i barnevernsinstitusjonen har svært høy forekomst av psykiske lidelser, og mange har flere diagnoser. I studien vår vil vi derfor se på om det er noen faktorer som kan bidra til en positiv utvikling for de her ungdommene. Vi vil derfor se på om det å oppleve sosial støtte var assosiert med symptombelastning på angst, depresjon, atferdsforstyrrelser og ADHD. Og hvis du lurer på hva symptombelastning er, så kan du se her. Studien her ble gjennomført over en periode på 4 år. Vi hadde 400 ungdommer i alderen 12-20 år som deltok ved å svare på ulike spørreskjema, som kartla både tidligere omsorgshistorikk, opplevd sosial støtte, miljø på barnevernsinstitusjonen, som også gjennomførte et stort psykiatrisk intervju som heter KAPA, der man kan kartlegge både psykiske symptomer og sette diagnoser. Det vi så gjennom denne studien her, det var at de som oppgav å ha et høyere antall ulike støttepersoner, det vil si at de mottar støtte fra for eksempel mor, far, institusjonsansatte og venner, oppgir å ha færre symptomer på emosjonelle problemer. For jenter så gjaldt det her symptomer på både angst og depresjon, mens for gutter så gjaldt det kun for angst. Når det gjaldt funnene vi gjorde med tanke på å oppleve støtte fra enkeltpersoner, så fant vi flere forskjeller basert på kjønn. For jentene som oppga å motta støtte fra far, institusjonsansatte og venner, så oppga de færre symptomer på emosjonelle problemer enn de jentene som ikke hadde støtte fra disse personene. For guttene derimot, så gjaldt det her for atferdsvansker, hvor de som opplever å ha støtte fra institusjonsansatte, også oppgir færre symptomer på atferdsforstyrrelse. Interessant nok så fant vi også at de guttene som opplevde å ha støtte fra far, også oppga flere symptomer på ADHD enn de som ikke hadde støtte fra far. De her funnene gjør at vi samlet sett konkluderer med at det å oppleve støtte fra institusjonsansatte og venner er spesielt viktig for ungdommens psykiske helse når de bor i barnevernsinstitusjon. På bakgrunn av de her funnene så vil vi komme med noen konkrete anbefalinger til praksisfeltet. Vi tenker at det er veldig viktig at institusjonsansatte fortsetter å jobbe med relasjonskompetansen sin, og jobbe strukturert for å videreutvikle denne. Vi anbefaler også at de som jobber på institusjon har en basiskunnskap om psykiske lidelser og diagnoser, og hvordan symptomer på psykiske vansker kan påvirke ungdommene i dagliglivet. Dette vil kunne ha veldig positiv innvirkning på hvordan ansatte møter ungdommen i dagliglivet, og hvordan de forstår adferden som de viser gjennom en dag med mange stressfaktorer. Det vil også kunne ha veldig positiv innvirkning på relasjonene mellom de ansatte og ungdommene på institusjonen, fordi at det fører til større forståelse, mer tillit og bedre relasjoner. Vi vet også det at personlige relasjoner og det å oppleve støtte er veldig basert på kjemi. Og vi vet at ulike voksne har ulik innvirkning på ulike ungdommer.
Sånn er det jo på alle områder i livet. Derfor anbefaler vi at så langt det lar seg gjøre, at institusjonene prøver å legge til rette for å ha ansatte med ulik fagkompetanse, ulik bakgrunn, ulike personlige interesser, som gjør at alle ungdommene kan finne noen de klarer å assosiere seg litt med, eller føle en ekstra tilknytning til, at man har noen felles interesser som gjør at man kan knytte bånd. Dette vil øke muligheten til institusjonene for å gjøre gode tilpasninger ut fra ungdommene sine behov. Vi anbefaler også at de ansatte i barnevernsinstitusjonen, så langt det lar seg gjøre, prøver å legge til rette for å opprettholde de eksisterende sosiale nettverkene for ungdommene når de bor i barnevernsinstitusjonen. Dette vil ha potensielt store positive konsekvenser for ungdommene. Det er selvfølgelig også viktig i dette at man tar i betraktning hvilke personer det snakker om, og hvilken innvirkning de har på totalsituasjonen til ungdommen. Helt til slutt vil vi også komme med noen anbefalinger når det kommer til ettervern. Overgangen til voksenlivet kan være vanskelig for mange. Og da er det viktig at ungdommene har noen som de stoler på, som de kan støtte seg på i denne prosessen. Vi anbefaler derfor at man prøver å se på mulighet for fleksibilitet i denne ordningen. Kanskje hvor primærkontakten eller en annen viktig person fra barnevernsinstitusjonen er koordinator i dette arbeidet. Det tror vi vil føre til en bedre overgang til voksenlivet for disse ungdommene. Fordi at de som jobber på institusjonen er jo de som har fulgt ungdommene den siste tida, og som kjenner deres behov, styrker og svakheter aller best. I tillegg så tror vi at de institusjonsansatte kan være en god støttekilde for ungdommen i denne perioden. Det at man får til en god overgang til voksenlivet for disse ungdommene, med gode støttepersoner til å bidra, det kan være med på å redusere stress, og også være med å bidra til at man unngår flere brutte relasjoner i denne kritiske overgangen. Jeg håper at de funnene som jeg nå har presentert var nyttige for deg, og at du kan dra nytte av dem i arbeidshverdagen din med ungdommene.